Etter den korte introduksjonen til hva vi har vært borti tidligere når det gjelder formler, så skal vi nå se på det å lage egne formler. Og vi går da inn i kapittel 8 på side 214. Og det første vi gjør, det er å se på eksempelet. Jeg skal først vise eksempelet sånn som det står i boka. Vi leser det sammen, side 214 altså. Og eksempelet er at Fredrik, han er 3 år eldre enn broren sin Mats. I A så skal vi sette opp en tabell hvor vi finner altså hvor gammel Fredrik er, dersom Mats er 3 år, 5 år, 7 år og 10 år. B. Lag en formel som viser sammenhengen mellom alderen til Fredrik og Mats. I en liten sånn parentes her. Hvorfor i all verden har man en apostrof der og ikke der? Dette må dere spørre Kari om. Løsningen, den skal vi ta sammen, men jeg viser hvordan dere gjør det. Vi setter opp Mats sin alder i en kolonne, og så setter vi opp Fredrik sin alder, og hvordan vi kommer frem til den i en annen kolonne. Deretter så tenker vi å finne en formel der F er Fredrik sin alder, M er Mats sin alder. Og så må vi bruke opplysningene som vi har for å kunne finne og sette inn i denne formelen. Vi skal også vise hvordan de bruker den formelen. Det gjør de jo ikke direkte i dette eksempelet. Jeg har da begynt med å lage en sånn tabell. Formelen skal vi se på etterpå, men vi fører inn i tabellen. Og vi skulle altså ha Mats sin alder. Den skulle være først 3 år, så skulle den være 5 år, 7 år og 10 år. Og dette her er jo ikke ulikt den framgangsmåten som vi hadde i dette her kapitlet om problemløsningsstrategier, der vi hadde sett inn og gjett. Så det vi vet her, det er at Fredrik han er 3 år eldre enn broren sin Mats, står det. Så vi vet at Fredrik han er pluss 3 hele veien. Og da kan vi sette inn i denne her tabellen alderen til Fredrik. Hvis Mats er 3 år, da er Fredrik pluss 3 år, altså 6 år. Hvis Mats er 5 år, så er Fredrik 5 pluss 3, altså 8 år. Er Mats 7 år, så er Fredrik 7 pluss 3, altså 10 år. Og er Mats 10 år, så er Fredrik 10 pluss 3 er lik 13 år. Ok, så da har vi vist dette her ved hjelp av en tabell. Så skal vi forsøke oss på å lage en formel. Og da er vi nødt til å bestemme noen bokstaver. Og da sier vi at F, det er lik Fredrik. Det er jo nærliggende. Så sier vi at M, det er lik Mats. Det er jo nærliggende. Og så skal vi finne ut Fredrik sin alder ved hjelp av en formel. Og da sier vi at Fredrik sin alder, den er lik Mats sin alder pluss 3. Vi vet at den er alltid pluss 3. Det var det vi satte opp i tabellen. Og da har vi funnet en formel her som kan fungere for å finne Mats sin alder. For å finne Fredrik sin alder, unnskyld. Vi har funnet en formel som fungerer for å finne Fredrik sin alder. Så skal vi se om den faktisk fungerer ved å si for eksempel at Mats han er 10 år. Da vet vi jo svaret. Da sier vi at F er lik M pluss 3. Vi må alltid sette opp formelen først.
Da har vi at f er lik 10 pluss 3 er lik 13. Ja, det stemmer greit det. Så da har vi funnet formelen vår her, og vi kan sette en dobbeltstrek under den.